en sang at Arjen Gunnar kommer til nummer 995. I samband med bådskapen. Skal færa vid tommen hånd. Kan du rösa på det? Gunnar. Ja, god morgen og takk for sangen i morgen som vi sunker sammen nå. Jeg blir lykkende bøn og takk Herren og himmel kjære, vi takker deg for at vi kunne komme sammen som bøntøyne ombord ut. Som du har bøy oss. Takk for at og Jesu minnen vi suttje hvordan dorskjøtt vi der. Til sånne gods første ordene nye her til gjerrer at dødja for mine synd. Takk stanna pati og galtana.
Og djarvor hins stora det skal standa i virun tøyna vel. Himmel kjære, jeg takk deg fyrir at det er rattvise tøyna, og i blåe tøyna at jeg kan standa og frammanfyrir ter in heila og god, røyner i blåen. Himmel kjære, jeg byr om at du i andatøyna hjelper meg i morgen og ber bådskap tøyn fram i morgen. Kjær du gjørst okkara bleit, takk alt det herra bort. Signe ord til okkara i Jesu navn, amen. Ja, vi hugsa og jeg gjør noen sommer flere for denne hendan tanken som jeg også ber fram til i morgen. Og Moses, godsmøveren, skriver såleis i Salmi 50 såleis. Det er velkjente verset. At telja deir okkara lærte okkon til, så vi kunne få visdom og hjärsta. At telja deir okkara lærte okkon til, så vi kunne få visdom og hjärsta. Og jeg følger Herren og gjør meg dette, ikke tror at jeg er noe som er noe prakteksempel på det her, men dette er en sannløyde som vi heldig områdende, ikke ødelen Guds bøtten. Sangren som vi sunker i det, som Peter Haberg og tøyt, har vi hever øysene vært nå til jeg er ferdig i jøkkenes skriftbråten. Og Peter hever en bok som heter Søver om Sanger. Og som jeg har haft en Sanger fyrir meg, så får jeg hitje, og Peter skriver om en Sanger. Han skriver såleis, og jeg tar meg tøy til å lese det som Peter skriver en brått ur tøy. Her stender såleis: «En unge mæver la øyna for deianon. Det var hånden og taimon ævarende en sorgarlagna. Tau gjør det til atlan månen at han var frelstur av sjukalev og søgn. Han var lukkelig å vite at Guds i en framtid hans var for å være, så var sjalen trygg i Jesus her hånd. Tog hugsa av teg som tja honom var, og en dag til løtt og til mestjes, at det sorgartungt iverbrakt leist og en skugga iver anlitt hans her, at det var deians øtte og gjør det alle på han. Hette var ikke undalit. Holte vil alltid hoppa undan, ta i deians hånd, åter seg fram og letja et benkande hjärsta stilt. De rønte at ukka han og minna han av, at her som Jesus er oppi i løgjennom, her kan ånden og ånden seka. Men ta gjør han ta imot skyldet, at det var ikke som de hugsa av. Han rattest ikke deian. Nei, det er ikke til at jeg skal fære inn i deian som tynger meg så. Jesus er jo frelst meg, og han skal løya meg om deian. Men til hetta, jeg skulle færa, og ta vi taumon hånden, ta nøyve meg så avsigelige. Hesen unglinge levde ikke mer enn en måned etter at han var omvendt til god. Og ta stutta skøye han åtte som tryggvande var han bunden til sannsjene, og helst nøytre av pyne og stauren veikleik. Ta fikk en medvur i at Charles C. Luther, til han som hever gjørst sannsjen, at vite om hese hending, og hun grøyp han om hjärsta. Olvarsamt kom fram fyrir han at dævren løyer og at notten kjemur da i ånden kan arbeida. Årene genga møvleggane til å gjøre nekka fyrir han frelsere og kjepte salene så dorst for å avnytter atrom bæk. Ljøse brenner vakt og ta i løyvjer avfjæra stender og med taumon hånden og i stegen fyrir at bæra bondi inn. Vi er skriva så Peter at han har en sannsje som Peter så mørstelig hever tøyt. William Cooper sier i en av sine sangene at underforland landan hatt god fremur alt suttera. Her var det en unge mæver som gramte seg om at han skulle færa vid taumon hånden og si Luther var av taumon årenon hese nøyfrelse sier løtter til å skrive enda sannsjen som øyva hever både rygan avvøkst. Även löjden för att åpenbära hinnom tunga unglingarna att ta i samman omkom för han tar inte vid taumon hånd. Deians rassla med ikke nøyver, Jesus løyer om deians ve, men affæra vid taumon hånden hendan hoksan tynger med. Vi leser om två domstolar.
i skriftene. Ein hitt stora kvita hasa til her i öll synd for å komme fram. Öll. Og det fantastiska som vi øyne minnast om i morgon, det at fyri okkom, som her er samleie, som tryggva Jesus Kristus, her og Jesus steg fyri okkom framfor sitt stora kvita hasat. Vi kommer ikke til det stora kvita hasat som stender i oppenberingen 20, som en rævlig hasat. Rævlig domer. Jørgen flutjar. Og himmel flutjar asjan hans her som i hasat nå sitt. Vi er frelst fra Jesus. Ein kan säga att Jesus, han akkurat så klart som han stod framför hasat någon till Pilatus, så var han också steg framför hästen hasat någon orsaka om er. Och han stod där framför mina synd. Så jag kommer inte att stanna för det större kvitt hasat. Det är fantastiskt sannolikt det. Och det är sannolikt orsaka glädjast. Det är det som vi är vunna av God. God till givet och Jesus, att han tog stegen till mer. Onge synd var glömt hit. Allt var betalt. Jesus betalade okkara synd. Det är fantastiskt. Så det är en domstolar som är galdande för öll, men vi som är tryggvande, vi som är frälsta av stor Guds nåde, som är fänd av blå i hans herra, vi kommer inte att stanna för Jesus till Jesus stod för oss. Det är fantastiskt. Synder okkara er farnar i alla ræver. Vi nøyder slett ikke at hugsa om disse syndene. Vi kommer ikke at standa til doms for syndene som vi der har gjort. Dette er en stor nøy som vi der finner. Men det er mer alvarsamt øyet øyne at gjerast i livet okkara at vi lever sammen med mennesker som ikke har finnet sine synder rønnseier. Det er tver opprøsninger, leser av de årgods. En opprøsning til livet og en opprøsning til dom. Vi som er fevnt av blåe Kristus her, vi vil ha røst opp til liv. Det som ikke er fevnt av hess, av blåe Kristus her, vil ha røst opp til dom. Vi lever sammen med oss. Vi sunker denne sangen nå 278, Dordar nasjoner. En av de første avsøvnene jeg les om en tryggvande etter å være kommet til trygg, var hentet bøger som heter No Compromise. Jeg var ikke omkring at jeg kunne kjenne seg til bøgerne. Det er om Keith Green. Og jeg må ikke kåne hans som gjørst han da sannsyn. Keith Green levde, nå tar jeg ikke bygd av malet, vi fotlån drønne for Jesus. Og han døg i øylas ung. Men tid, spurningen til meg er, Gossi, har jeg livet mitt liv? Til at det er rannsakant. Jeg har livet flere år sammen med Kristus enn utan Kristus. Gossi, har vi brukt disse årene? Det er ikke lyga mye tid. Det er ikke lyga mye. Og til tar vi kommet til hin domstol. I skriften stender vi kan slå det opp. Vi kan taka i Rombrand kapitel 14. Jeg skriver Paulus såleis, Rombrand kapitel 14, vers 20. Men to, hvor dømer til brøvertøyen, eller to, hvor vanvir til brøvertøyen, vi skulle jo ødt standa for domstol Kristus her. Som skriver så satt som i livet, sier Herren, for mer skal først knæ botja, se, og hver tunga skal jotta god. Så skal ta hver av okkon gjøre gode råkskap for seg sjølva. Og så færer vi til 17. Korintbrev, og kapitel 5 og vers 20. Paulus skriver såleis, vi skulle jo ødel åpenberes for domstol Kristus her, for at øyne hver kan få atter til som gjørst er vi ligamnon, etter tog som han er gjørst, være det godt eller ilt. Og så kunne vi fære til 4. Korintbrev kapitel 3, og versene 20 og 9-15. Paulus skriver såleis til deg,
i Korint. Etter tog nøye gods og mer i given har vi som viser byggemaster lagt grunnene og annar bygger av henne. Men øyne hver suttje til gods han bygger av henne. Æra grunn kan no ønsken letja enn henne og lagt der til Jesus Kristus. Men nekar og hese grunn bygger vi godle, silvre, dyron, støynon, treie, høtje og holme, så skal komma suttjast gods versk ansuk hver er. Dævren skal vise det, så han vil åpenbæra over i elte, og gods versk ansuk hver er skal eldren røyne. Vere verskje og i øyn hever bygd av grunnene standande skal han få løn, men vere versk ansuk hver brent opp skal han missa henne. Sjálvor skal han ta være frelstur, men som gjør noen eld. Vere verskje og i øyn hever bygd av grunnene standande skal han få løn, men vere versk ansuk hver brent opp skal han missa henne. Sjálvor skal han ta være frelstur, men som gjør noen eld. Og i kapittel 4 og vers 5 stendet såleis: Dømet i ønske fyrir tøyene er en Herren kjemur, han som bægi skal løya fram og ljøs til som fjalter i myskrenon, og åpenberar ra hjertnama. Og ta skal øyne hver få rausut fra gode. Og ta skal øyne hver få rausut fra gode. Tid. I jar var i hørte Rein Godsen tala til de unge oppi løvtene, og andre brukte han størlige her. Han visste, jeg var ikke nekker at jeg kom være her i jar, men han visste av evenløygan og livet som vi lever her. Her han samanbær, livet som vi lever her lukt til sånn lilla glas i her ved vatten og nøy, og her han viser at tøtningen av evenløygan og her han fyrir ut av Natsarfjør og viser om hvordan større fjøren fyrir ut av Atlantshavet, hvordan negg vatten i Atlantshavet, og hvordan negg vatten i Stillehaven. Og dette her, luttla her, okra liv som vi lever her. Ta fyrir jeg hugsa om øysnet av det samme. Og i himmelen noen tid, her er alt fantastisk. Han skal torska tarene, her skal ikke gråte være, her skal ikke vi får glede oss å ha det godt i himmeletid. Men vi får alt som vi ikke kunne for å gjøre på himmelen, og som kunne gjøre her. Vi får at letja kroner okkara og prysa gode i alle ræver. Kroner okkara får vi tjenast for hånden her og gjør. Og i hessen her, lytla vattnet her, tøyen som vi tar her, sammen vi god. Ui, Herran. Hvordan brukar vi tøyene sammen vi Herran her? Det var dette av deg. Hvordan brukte deg i jar? Hvordan brukte to deg i jar? Vi får han ikke atter i himmel. Det var det som avgjør herpånt. Ta det verste i øynene for å bygge av grunnene standande skal han få løn. Vi skulle bygge i det tid. God hever kalla folk så til å bygge av grunnene i det. Hette mest øyne til min kjøls. Jeg vet at en klisjé til en talar tåser. Men hette sannløygar ur åregods at jeg fai ikke deg en atter og jar som hvordan brukte deg en jar. No compromise. Han vendte 100 og fors. Han sang. Jesus kom inn i livet hans og frelste han. Han sang for Jesus og det var fulldrønnahet. Nøkker år. Men han bygde av grunden av Jesus Kristus. God vet alt. Og alt skal være dømt av honom. Vi kunne bare suttje, vi suttje ikke alt. God ser alt. Så les for det ikke være ikke okkom tid. Nu skal jeg ikke snakke spesialister i åren, men i begge Rombrannen og i Korintbrannen tar han tåser om domstollen, tar tåser han det som heter Bema. Til en domstoller, og flere har lukta vi tar i utdragtarfeltsene skulle få løn for det som de har ukka eller gjørst. Det det vi vet hvordan skulle få tid. Vi
I stora rai Gud så bojar vi etter øynene. Vi soffer etter at Herren skal åpenberes i skudgen. At han kommer atter og henter oss, og vi skulle møtes i skudgen hans her. Eller i skudgen. Jeg vet ikke akkurat Gustav for å være, men det er et eller annet her vi kommer sammen, og vi færer til for ønstakere av oss som vunnen av Jesus, færer her en samro om liv okkara sammen av Jesus. Det ikke en ørte vi skal være om at vi får teping. Vi rønsa av Guds blå, av Jesus er blå. Sint okkara två av oss. Og ikke øttas fyr. Men vi færre gjør noen, og jeg umynde meg en eller annen hatt, at vi færre gjør noen filmene. Sekvensene i liv i okkara. 28. august 2021, Gunnar Nielsen. Atlan veien så løs. Herre Jesus sammen vi oss. Og her vi får hitje etter grunden som Jesus Kristus, og hvordan du bygd Gunnar? Det vi treie, hodje og holme, eller det vi gudle, silvere og dyren stein. Vi kunne ikke gøyma nekka dit. Kjenner nekka til kun Armstrong, syklaren. Hva han ut fornavn? Lance Armstrong. Han var en fantastisk hetje. Altså, han hei sykla Frankrike som ingen annan hei sykla. Ingen tog. Jeg vet ikke om det var Schaefer når han vunnet Tour de France. Men tid. Og han klar at allt det her, og han finnet sikkert første plass i Ødlesen Arne, og det var fantastisk. Men han ble avdug over tid. Det ikke ikke gøyma nok. Han miste alt. Alt ble tidlig fra han. Men han miste ikke borgerrett. Mer vidande Lance Armstrong enn amerikaner. Men alt det som vi så og hilte om Lance Armstrong, han så dåpas til å tog at han miste første plass i Tour de France. Han ble avdug over. Han miste det. Miste ikke borgere for han var. Vi kommer ikke å misse okkara støv som godsbøt. Vi vunnen av Jesus er blå. Vunnen av hon. Men alt som vi gjør, det har vi lagt fram av tog deg. Og det er ikke for at forskretja eller nekka så her, men det er en sannløy under året som er med til området i min liv. Til hvert byrja jeg vi, Moses sier, lær meg å telle degene så jeg kan få visdom. Så jeg kan få visdom. Visdom til hvert til å liva så løs dagen i dag, i morgen om god vil, så jeg sa det velger rettet. Så løs at jeg er tætt og bytter på grunnene som Jesus Kristus, at jeg ikke tætt det som får fest, treje, men jeg tætt der døresteinene, silver og gudle, som er verand. Paulus tåsar her, i øyment med han hever nekka en mynda og en bøye her i eldre kjemur, og alt verur avdug. Døm ikke for togjen når Herren kjemur, han som bei skal løya fram i ljøset til som fjalt i myrsnum, og åpenbæra i ra i hjertnana, og ta skal øyne for få råsut fra god. Dette er fantastisk. Dette øyre vil en motivasjon i okkara evangelisk yrke. Tog at vi løser i øren til brukar Paulus. Hvis vi nå leser bare 8 vers i øren 17 Korintbrevet, og vi leser kapittel 5 og vers 20, men så sier han vi her i kapittel 5 og vers 11, mitt at vi nå vita for at det at øttast Herren røyna vi å vinna menneske. Men for god gjør vi det åpenbære, og vi vågner at vi øyne er åpenbære for samvisk og tikkere. Paulus var såla klarer i vår at det verste og han gjør det. Det får han å teka sammen med Jesus. Og han hei en gåan godsøtt. Han visste hvor sin godren var som han var vunnen av. Og tid, bønnen min at jeg i munnen løyve, øyne har vi hendan visdom,
at jeg kan på øyne si at jeg er åpenbærer for gode, og jeg vågner at jeg er øyne åpenbærer for samvisk og tikkere. Jeg vet ikke om jeg kunne si det, men det er området. Dold ting for å komme fram, dikten, orskan og tøyene, og vi vet har brukt for Herren for å komme fram til. Det er for å komme fram. Men tid, vi får ikke få løn for det som kommer fram. Og tid er helt utrolig å gå og i ødlens ned. Vi leser i åpenbæringene. Så skal jeg føre livet. Og til i åpenbæringen kapittel 4. Og vers 9 og 20. Ta i verden er djev honom dård, høyre og takk, som i haset og sitter, og som lever, og i alder og atler over, fattla henne 24 eldste og nye for honom, som i haset og sitter, og tilbya han, som lever i alder og atler over. Tar kasta kroner sine nye for haset og sier, verdres to, Herre og god okkara, at få dård, høyre og mått, to har skapt alt, og to vil det til, og to vil det til verda til, og verda skapt. Tid, tan lønnen og i vid som bøtten hans er for å få. Og i hesten her. Og så løy vokkar opp. Det er henne vi for å ha vi okk. Og det er henne og i vid kommer for å letja framfyrir og tilbya god i alle ræv. Ja, det er fantastisk å være vunnen av Gud, av Jesus. Men vi er også vunnen til nækka tid. Og Gud har lova at ta Guds barn som legger orsk, som legger tøy og legger dikt og i livet sammen med Jesus, som ønsker å bytja av grunnene, og han skal også få lønn for det. Og til en løn som vi er inne i, vi snakker om som er anleggende ned dit. Er det ikke fantastisk til lyfter vi få? Og tog er det også i området. Og tog er det faktisk det sinter. Jeg kjenner det også i sinter så at ta som er stinsen. Så at dæveren som er livet, jeg har også en tøtning i munnen liv og i anleggende dit. Hvordan jeg bruker togene, orskene, hva er motivene kommer? Ikke vi rassler om at færre vi får terping, men at vi skulle standa framfor Kristus i øynde. Til hver færre vi da bruker løn okkara til for at dørda gjør han, at gjør honom høyre og dørd, og i alle ræv. Så hessen unglingen som la til deiastra, la av deiastra, og som var så kjetter om at han ikke kunne, og han får heller aldri av sånn etter som Peter skriver. Men dette var også jeg vet ikke, vi er i imeskon tøyerskøyen sikkert i livet i okkara, men til øyelig ofte vi ser okken 8-4, jeg vet ikke, det kan være i havan noen, eller male husene, eller et eller annet. Og han vid det også sommerfær. Til nu, alvarsamt kom ta fram for han, at dæveren løyer, og at notten kommer, da ikke kan arbeide. Arne genga møvleggen til å gjøre noe for den frelsere som kjøpte salen så dørst, for å avnytte atrom bak, ljøse brenner vakt, og ta løyer avfjæra stender, og med tømmen hånden i stedet for å bære bundet inn. Måtte Herren gjørsta såleis at vi tog og bønene som Moses, lærer okkene å telja deier okkara, så vi får visdom og hjert. Så jeg vet, er det tilvidt av om at dæveren, og i det, kan være brukt for Herren.
Himmels Herre, vi takkar deg for i året. Takk for at vi er dorskjekt. Ikke vi tog som for gongelet silveri eller godlen, vi er kjekt av tøynon. Dyra bæra blåe sonartøyns. Og hette det som helter i alle ræv. Takk for at vi som bøtten er trygg og i hesson versk. Tutt frelseversk av Jesus, og til det som vi kommer sammen om i morgen. Og vi ikke er djeva til framhaldande, til tøkk og til dård og ære som to øyr. Og Herre, til han forrat, og vi til hva som bøtten, å slippe livet og virke sammen vi til her. Hjelp til åkken ikke å spytla tog okkara bostur, eller evner, eller orsko. Gjev til åkken av nuttjon hette at telja deir okkara. Hjelp til mer vi anda tøynon at spyrja hva er det og jeg bruker mine tøy til. Hva er det jeg bruker mine evner til. Hva er det jeg bruker mine jeg må alt lov til. Hjelp til mer vi anda tøynon at vise av hva jeg kan seta kompassen av nuttjo. Hjelp til mer brøy til meg og hette det fantastiske vi hvor du erst. Du kommer inn, og du brøyder her som du slipper. Hjelp til meg at løyva til det. Takk for at løyve sammen med her et løyv, her er fri og Guds valg. En frier som heimen ikke kjenner til. Og jeg ber om at du i morgen særlig hva anstakken av oss. Og til å lete fri tøyne komme inn i hvert anstrakt hjerte i morgen. Og vi kvila og vi som bøttøyne er som verste. Tutt frelseversk at vi er frelst i alle ræver. Takk for det. Og som vi da ikke har hørt om i morgen, at du har gjort dere en bostad til røyer. Og dette bøyer dere i alle ræver. Hjelp til dere at livet dere liv, her har falt, og gjennom fallen heime, og i vursdom. Hjelp til dere, åpenbæra for dere hver og liv i dere vi skulle brøyde dere, så hvis jeg tofart mer av alt dere, til to øyer dere 100%. Det vi om, og vi blir øyne framhaldende i øyne 4 sundagsskola, og tar imen bøttene og familien som kommer inn her nå. Takk for at vi har den forrett, at kunne kunngjøre dem glede i bådskap. Og enn er horen åpen. Ansa nå av døven, så er horen ikke ferdig. Du har ikke lett horen atter, til at du har lengt med. Og jeg ber om at, og i det skulle salve hesta er inn. Det ber om signatur sundagsskolalærere, gjør til en år fra her. Det ber om i Jesu navn, amen.